President. Jeg vil også takke interpellanten for å ha tatt opp et svært sentralt tema, som også Høyre har løftet fram tidligere. Ikke bare det å ha en arbeidsplass av sentral betydning for hva slags økonomisk situasjon man skal være i resten av livet, det også av avgjørende betydning for identitet, for selvfølelse og for hva slags sosialt fellesskap man en del av. Derfor mener Høyre det så viktig at man hjelper flest mulig ut i arbeid, og derfor det så viktig at de tiltakene som vi politikere bevilger penger til, fungerer best mulig for de som trenger dem. Høyres budsjett for i år var derfor en storsatsing på dette feltet, med til sammen 400 millioner friske kroner. Men det hjelper ikke å bevilge penger til tiltak dersom tiltakene vi bevilger penger til ikke virker. Det en lærdom vi som sitter i denne salen kanskje oftere burde ha tatt inn over oss. Jeg glad for at statsråden nå forteller at hun har bedt direktoratet om å utarbeide statistikk på dette feltet. For det aller viktigste ikke hvor mange penger vi bevilger, men hvordan de blir brukt. Og på dette feltet vil det si hvor mange man faktisk klarer å formidle over til arbeid. Og interpellasjonsinnlegget vi nettopp hørte understreker jo poenget med at det ikke bare mer penger og flere plasser man trenger. Det ikke mer penger som har gjort at formidlingen til arbeidslivet så mye høyere i Telemark enn i en del andre fylker. Det som har gjort formidlingen så mye høyere for eksempel i Telemark god ledelse og konkrete mål. Det trenger ikke koste så mye, men det krever at feltet prioriteres, og at man jobber systematisk med det over lengre tid. Statsråden utfordrer opposisjonen på måltall, og måltalldebatten nok vanskelig, men et svar kan jo være se til Nav Telemark da. Og dessverre har ikke denne regjeringen prioritert dette feltet tilstrekkelig. Derfor har de ikke hatt oversikt over hvor mange som formidles til arbeidslivet fra forskjellige tiltak. Heldigvis har vi hatt noen tall, men de kommer altså fra NHO og attføringsbedriftene, ikke fra departementet. Vi har flere ganger forsøkt å få slike tall fra departementet uten hell, og det synd. Det tross alt godt og vel 7 milliarder kroner vi bevilger her hvert år, og selv om jeg har forståelse for at departementet ikke skal fotfølge hver tiltaksdeltager, burde man nok hatt bedre kontroll over resultatene disse pengene gir. For 7 milliarder mye penger, men milliardene en ting. Menneskene mye viktigere. Det virkelig tragiske i denne situasjonen skjebnen til alle de som med rett oppfølging kunne kommet seg ut i arbeidslivet, men som på grunn av at man bor i feil fylke, eller sogner til feil lokal Nav-kontor, kanskje til og med ender opp på uføretrygd, eller med i år og etter år å bli gående rundt i systemet som tiltaksnomader. I omstillingen over til det nye Nav-systemet har formidlingen til arbeid relativt sett vært nedprioritert, og det i det lange løp ikke bra. Og la det være klart, alle som har rett på ytelser skal få dem, til riktig tid. Og store reformperioder vanskelige. Men vi må klare å ha to ting i hodet på en gang. Nav skal være en arbeidsetat, så vel som en velferdsetat. Det viktig for brukerne som vil ha jobb heller enn stønad. Og det ikke minst viktig for bærekraften i velferdssamfunnet vårt. Når man ser så store fylkesvise forskjeller som interpellanten løfter frem, så vet man at noe galt. Nav over hele landet må bli en bedre og mer profesjonell bestiller og sette krav til de bedriftene man betaler. Samtidig må Nav sette like høye krav til seg selv og egne tiltak. Det problematisk at det forskjeller mellom Nav-fylkene, men det det dessverre også mellom de enkelte Nav-kontorene. Og det virkelig nødvendig at statsråden tar tak i dette og velger å prioritere dette arbeidet fremover, for den typen forskjeller mellom fylkene som interpellanten har pekt på uakseptabel. Den viser at veldig mye på dette feltet kan gjøres betydelig bedre uten at man trenger å sette etaten på hodet. Man trenger å prioritere feltet og følge det opp over tid og ha klare mål. Jeg forventer i likhet med interpellanten at statsråden velger å prioritere dette arbeidet. Og jeg glad for at statsråden forsikrer at det skal komme forsterket fokus på overgang til arbeid. Til slutt vil jeg si at jeg spent på statsrådens oppfølging av Brofoss-utvalget, som nå snart ferdig med sin høringsrunde. Og jeg vil si fra denne talerstolen at jeg håper at den vil munne ut i en stortingsmelding, slik at Stortinget kan diskutere dette feltet grundig og i sin fulle bredde, særlig fordi Brofoss-utvalget selv var så uklare, ja faktisk tredelte.